Så aller først i dag skal vi til den byen i Kongeriket som jeg tror har mest nerver akkurat på dette tidspunktet. Det er jo sånn at dronningen har fødselsdag i morgen, og den dama har jo en god del steder å velge mellom når det gjelder å finne det perfekte stedet å lage bursdagsfest. Og så har hun altså valgt seg Stavanger, og drar dit ned for å kjøre fullt kalas i morgen. Og nå lurer jeg på Karine Næss Frafjord. Hvordan merker dere i Stavanger at det er litt spesiell stemning? Stemningen er ganske spesiell i Stavanger nå. Bortsett fra at regnet høljer ned, så er det stor bursdagsfeiring her i Stavanger. Det er et kjempearrangement som skal gå av stabelen i morgen. Og byen har nærmest stått på hodet i dag med generalprøver og flere tusen mennesker faktisk som har vært i sving for at dronningen skal få en skikkelig flott bursdagsfeiring i Stavanger i morgen. Det største spenningsmomentet kanskje det er Stavanger kommunes storslåtte gave til dronningen. Det er et eget blomsterbilde som er en tro kopi av Andy Warhols portrett av dronningen fra 1982. Og Anne Liv Tønnesen, er du fornøyd? Dere har holdt på i mange timer i dag. Ja, vi er kjempefornøyde. Vi synes det har blitt nydelig. Mange gode, frivillige hjelpere av blant kommunens ansatte har vært med å lage bildet. Du var litt bekymret for blikket. Hvordan du skulle få til blikket til dronningen med disse blomstene i dag. Har det gått greit? Ja, nå har jeg vært oppe og sjekket på paviljongen her mange ganger for å se det litt ovenifra. Jeg synes hun ser fornøyd ut. Litt lur. Glimt i øyet. Ja. Hvis ingen flytter på blomstene i løpet av natten, så skal det gå bra. Ja, det er 6500 potteplanter. Det skal litt til å flytte på de. Men det er ikke alle som er like lett å finne. Brune blomster, det måtte dere reise langt for å få tak i. Ja, det stemmer. De brune blomstene til håret til dronningen, de har vi lett etter over store deler av Europa for å få nok. Og det var faktisk våre gode naboer i sør, Danmark, som klarte å skaffe oss de. Det er fantastisk. Blomstene de kommer helt sikkert til å holde seg til i morgen, for her øser regnet ned. Men stemningen, Torstein Nilsen, du er festgeneral, den er vel ikke noe å si på, er det? Stemningen virker veldig bra. Så bortsett fra været nå, som heldigvis gjør sitt til at det regner fra seg i dag, i kveld, det skal bli kjempefest i Stavanger. Ja, du lover sol i morgen? Jeg kan ikke love sol, men jeg kan love en kjempefest, og så satser vi på det beste været som kan komme. I dag har det vært generalprøver, og det har vært et voldsomt apparat i sving. Mm. Har det gått greit? Det har gått veldig bra. Det er jo mange hundre som har vært med på generalprøvene, fra kor og folkedansere og sangere og turnere. Det har gått veldig bra. Du, det er litt av et program dere skal vise frem. Alt fra elektronikarock til fasadeklatrere, klatrere som skal høyt opp i denne heisekranen der oppe også. Dronningen får oppleve mye sprek til å være en 70-åring. Tror du hun kommer til å sette pris på det? Det er vi sikre på at dronningen kommer til like, og dette tror vi er et program i hennes smak. Ja. Ordfører Leif Johan Sævland, du er en stolt vert, ser jeg, foran dette arrangementet. Det ble et fabelaktig arrangement for en fabelaktig dronning. Hun er en veldig flott dronning og har gjort en utrolig flott jobb for Norge. Og vi skal vise henne en varme og en glede over at hun er her, og skal gi henne en dag som hun vil huske veldig lenge. Du føler deg litt som brudens far, kanskje? Jeg er oppriktig stolt for at dronningen har valgt å komme hit. Ja, hvorfor gjorde hun det? Hvorfor Stavanger? Det er mange gode grunner for å komme til Stavanger, det skal jeg love. Men en av de er jo at Stavanger-regionen er europeisk kulturhovedstad i 2008. Kongefamilien er høybeskytter, og så vet vi jo at dronningen er jo utrolig kunstinteressert. Hun er levende opptatt av det som skjer innenfor hele det norske kulturlivet. Har vært med å løfte kulturinteressen i Norge veldig. Og jeg tror nok at det også betyr mye for hvorfor de er her i morgen. Hva blir høydepunktet i morgen? Ja, de blir mange, og jeg skal ikke velge ett, men for meg er det høydepunkt hvis dronningen føler at hun har møtt mennesker som viser hvor glad de er i henne. Har sørgt for å møte varme, om ikke fra værgudens side, så fra folkenes side, og føler hun har hatt en veldig god dag i Stavanger. Da er vi glad, og da har vi et høydepunkt. Så det er målet altså, at dronningen skal få en fantastisk 70-årsdag her i morgen? Derfor vi gjør dette. Ja. Ja, det blir kjempespennende. Vi skal sende direkte i alle kanaler fra den store feiringen i morgen. Og vi starter her på NRK 1 allerede i morgen tidlig, direkte klokka 10.